Demo av Bubbo Bubbo labyrinten. Dette her er Bubbo Bubbo, der borte er familien. Han skal besøke vennene sine før han drar hjem. Så går vi I labyrinten. Oi! Nå bare går jeg gjennom postene. Miau. Her det bare diskoasa. Jeg har ikke noe mer tyggis, men kan du ikke gå og besøke de andre, som for eksempel elefanten? Ja, takk. God dag. Som du aldri tilbake, derfor vi skal videre.